Jim and the Skinner. Hi. Hi there. Hi, hi. Men I all verden, Alfred her også? Alfred, du må våkne! Alfred! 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 Loki! Miss Loki! Du kan ikke sove nå! Se rundt deg da! Alle disse menneskene I julestemning! Hvorfor ikke det da? Jeg visste vel ikke da at den nissen bare ville ha reinsdyr, tøv. Julegavene selv I år, da. Rolig nå, Alfred. Husk at det juletid, og da skal alle være blide og glade. Ja, visst. Både du og alle de andre barna kan lage julegaver her I julevinterland. Borte på julegaveverkstedet kan du pynte forskjellige julegaver og pepperkaker, Rudolfer. Jeg tør jo ikke det. Da hadde jeg jo mistet all pelsen. Christmas and a happy new year. I wish you a merry Christmas. I wish you a merry... Alfred? Alfred? Hallo? Hallo? Makan?